Og så var det dette med de endrede politiforklaringer de ville komme inn på det nåværende tidspunkt. Ja, jeg ville gjerne be dommer, fordi dette spørsmålet ble gjort til et hovedpoeng i aktoratets fremstilling i går. Jeg synes også at enkelte av de poenger som ble trukket frem i aktoratets fremstilling var en slik karakter, når de fremsettes offentlig på den måte som her skjedde, som jeg føler sterkt belastende og ærekrenkende. Særlig fordi aktor like godt som meg visste at enkelt av de opplysningene han der brukte var fremsatt av en person som var i sjokktilstand, og som befant seg i ytterste sjelenød. Og jeg har siden i brev til min advokat, som da ble videresendt til overvåkningspolitisentralen den 4. oktober, redegjort i detalj for hva som der skjedde. Jeg ville gjerne gå litt nærmere inn på akkurat omstendighetene omkring de første avhørende dommer, fordi dette, slik aktor la det opp i går, nødvendigvis ser ut til å bli en sentral del av denne saken. Nå kommer vi vel nærmere inn på politiforklaringene på et senere tidspunkt. Det er ikke da nok for dem på det nåværende tidspunkt å bare å konstatere at de etter deres oppfatning var i en sjokktilstand og i ytterst sjelenød, så at man, jeg går ut fra at det er det de mener, at man kan ikke legge vekt på hva de har sagt under det første avhør. Det er en del av dette, men i og med at aktor i går også løsrevet siterte fra det brev som da ble oversendt til overvåkningspolitisentralen fra min advokat, så vil jeg da be om å få lov til bare å sitere fra dette brevet, så skal jeg komme nærmere tilbake til omstendighetene omkring hele avhørssituasjonen. Fordi jeg synes at de beskyldningene som der ble slynget ut mot egentlig en person som da befant seg i en forsvarsløs stilling, jeg synes det er for grovt hvis det nå skal festne seg som et inntrykk allerede fra første stund. Det brevet som da her det ble sitert løsrevet fra av aktor, har følgende ordlyd. Hvilken dato var det? Det er brev av 4. eller 3. oktober 1984. Det er en, jeg beklager at aktoratet der har tatt meg i en dagsfeil. Det var, jeg opererte med 4. oktober, men det er 3. oktober dette der sånn. Men jeg tror at advokat Underlands brev kanskje blir oversendt den 4. Mitt brev er datert den 3. oktober. Sitat. Den politiforklaring som lå til grunn for fengslingskjennelsen i Oslo forhørsrett 23.1. blir gitt i sammenhengende avhør fra jeg 20.1. klokka 12.45 ble brakt inn på Oslo politihus og fram til klokka 03.45 natt til 21.1. Et 15 timer sammenhengende avhør. Avhøret begynte i det øyeblikk jeg kom inn på politihuset. Jeg ble hverken da eller senere opplyst om at jeg hadde rett til advokat. Det fikk jeg først etter selv å ha insistert på dette. Advokat kom til stede 7-8 timer etter arrestasjonen. Da hadde jeg allerede avgitt den forklaring som senere
er blitt retningsgivende og bindende for meg. Det viktigste i min første samtale med advokat var å forsikre meg om at han og ikke en representant fra overvåkningspolitiet formidlet det tragiske budskap om min arrestasjon til den nærmeste familie. Arrestasjonen og omstendighetene omkring gjorde et voldsomt sterkt inntrykk. I løpet av noen minutter følte jeg det som en verden raste sammen rundt meg. Sorg og fortvilelse, lede og armod preget min tilstand i de ukene jeg var på politihuset. Etter de første innledende avhør på 15 timer, satt jeg nærmere 5-6 uker i sammenhengende avhør. Jeg avga en forklaring på 250 trykksider. Denne forklaringen spenner over en periode på nesten 20 år. Jeg ble avhørt, oppholdt meg og spiste på samme sted. Overalt jeg gikk, ble jeg fulgt av 4 politifolk. Det gjaldt også når jeg skulle gjøre mitt fornødne. Jeg sov nesten ikke på denne tiden. Jeg tror ikke det er noen overdrivelse å si at min gjennomsnittlige søvn lå på 2-3 timer i den tiden dette dreier seg om. Jeg nektet også å ta sovetabletter av frykt for hva disse kunne inneholde. Ja, hva mener de med det? Jeg mener med det å uttrykke min egen tilstand på dette tidspunkt. At jeg var, for å si det slik, dommer, jeg følte meg som et vilt og jaget dyr. Overvåkningspolitiet har i en bakgrunnsbriefing for Verdens Gang 9. juli understreket at jeg befant meg i anførsel sjokktilstand. Det tror jeg selv er en treffende beskrivelse. Politiets vurdering av min egen helsetilstand spilte imidlertid aldri generende inn på viljen til å underkaste meg avhør. Jeg ble heller aldri tilbudt noe legetilsyn. Det viktigste lot til å være at det ble fremskaffet i anførsel tilståelser, anførsel slutt, som passet med den angivelige fasit politiet hadde i saken. Det er dette som gjør at jeg opplevde denne tiden som en slags Kafka-prosess eller en norsk variant av Slansky-prosessen. Den forklaring jeg avga ble gitt under disse omstendigheter. Jeg ber derfor om forståelse for at jeg på enkelte punkter kan ha kommet i skade for å avgi en forklaring som jeg ikke kan stå fullt ut innenfor. Jeg må derfor be om at disse punkter blir endret med de negative konsekvenser jeg innser at dette kan ha for min troverdighet overfor en rett. Jeg finner det likevel riktig å gjøre det framfor å holde på en forklaring som jeg ikke fullt ut kan stå innenfor. Jeg har så gitt en detaljert beskrivelse av hvilke punkter i denne forklaringen som jeg da har funnet riktig å endre. Og det skal vi få rikelig anledning til å komme tilbake til. Det kommer vi tilbake til, ja. Er det noen spørsmål nå om de endrede politiforklaringer? Ja, takk. Noen ganske få spørsmål fra vår side. Det står i protokollatet fra deres første politiavhør, og det er altså påbegynt fredag 20. Og det er anført en del pauser her, men så kom vi fram til den 21. Og der står det på slutten, det er dok 7.1 eller vel, side 18. Hvor det står at siktede insisterte på å fortsette avhøret til han hadde fått gitt en fullstendig forklaring. Det er helt korrekt. Det er korrekt. Det er helt korrekt. Ja, takk. Og jeg vil gjerne også få lov til å si
hva som var bakgrunnen for at så skjedde. Jeg følte meg i en sjokk og oppløst tilstand. Jeg svevde i den tiden, i disse timene, i den villfarelse at dersom jeg nå bare kunne bli ferdig med dette marerittet, dersom jeg nå bare kunne bli ferdig med min forklaring, så kunne jeg gå ut fra politihuset den neste dag og møte sønnen min. Det var egentlig det som var mye av forklaringen på at det var som jeg skulle gjennom et vondt løp og bli ferdig med det, slik opplevde jeg det. Jeg regnet i med det, at vi liksom skulle kjøre gjennom dette og så komme ut. Var det det som liksom, de ville fortelle tingene som de var? Var det det de... Dersom statsadvokaten og jeg satt oss ned sammen i dag og resonerte logisk omkring en del forhold, så ville det spørsmålet som han der stillet være betimelig. Ja. Men alt dette som står i den første politiforklaringen er altså bare fantasi det da? Jeg har ikke sagt at det er bare fantasiaktor, og det fremgår også helt klart av mitt brev. Jeg er kommet til skade for å brodere enkelte ting ut på en måte som da må ses i sammenheng med den veldig spesielle situasjonen jeg var i. Men de har sammenfatt... Det de skriver i brevet, det er at jeg er kommet til skade for å si ting som de ikke helt ut kan stå innenfor. Det er korrekt, Ommer. Det er korrekt, da. I brevet. Ja, det er korrekt. Men i det første politiavhøret har du også sagt... Siktede innser at det han har gjort har ubotelige skadevirkninger. Ja, det er en karakteristikk som er preget av den veldig spesielle situasjonen jeg var i. Du blir brakt inn på... du blir omringet av politifolk på Fornebu. Du blir tatt inn i en politibil. Du blir kroppsvisitert. Du får anledning til å gå på et toalett med åpne dører. Du blir satt i en avhørssituasjon hvor tre mennesker, utmerkede mennesker i og for seg, selvfølgelig forsøker å utnytte den situasjonen som da der foreligger ved hjelp av effektive psykologiske sjokkeffekter. Men den 23. januar, var de fortsatt i en sjokktilstand da? Som jeg vil komme nærmere tilbake til, aktor, så har jeg nå for første gang, til tross for at ikke de i den sammenheng viste noe spesielt velvillig når det gjaldt å la meg få lov å gjennomgå det jeg hadde sagt tidligere, vil jeg si at den politiforklaring som jeg har gitt i den tiden jeg satt, på politihuset fra den 20. januar og fram til og med denne spesielle seansen som vi hadde med to FBI-agenter den 13. mars, den kan jeg i dag ikke stå innenfor på alle punkter. Og det vil jeg komme nærmere tilbake til. Vi kommer vel nærmere inn på de enkelte politiforklaringer, og da får vi vel også komme velkommende politibetjent som vittne. Naturligvis er lagmann, men ærede lagmann, men la meg bare følge opp dette. Med sjokktilstand. Detaljene kan vi komme tilbake til, som lagmannen riktig antyder. Men de var altså i sjokktilstand 23. januar, og var det fremover, forstår jeg. Men den 23. januar ble de fremstilt i forhørsretten, og der er det diktert følgende protokollat. Og da hadde de jo forsvaret til stede og hadde fått rådføre dem med han. Der er det protokollert. Siktede ga uttrykk for sin takknemlighet overfor etterforskeren i saken, på den måte som avhørene har vært foretatt på, og for den bistand som overvåkningssjefen og hans stab har vist overfor siktede selv og hans nærmeste familie. Det er et karakteristikk som også må ses i sammenheng med den spesielle situasjonen som foregår. Det er klart det... Men er det de som har sagt dette? Det kan kanskje stille spørsmål ved... hvordan mennesker opptrer i en slik situasjon. I hvilken grad er man selv fullt ut klar over hva man sier, hva man gjør i en situasjon som er preget av sjokk, lammelse og sorg? Ja, det er i en side ved det, men spørsmålet var her om de har sagt det i forhørsretten. Er det et riktig protokollat? Det er et korrekt protokollat av det som jeg har sagt der.
Men de vil altså hevde at det kom av den situasjonen de befant dem. Korrekt. Kan de huske om de gikk rett på forklaringen med en gang? Det har jo startet. Ga de med en gang det de da kan kalle en tilståelse som de nå ikke kan vedstå dem? Var det? Det er ikke snakk om noen tilståelse her. Det har det heller aldri vært. Altså det er en tilsnikelse. Og ga de denne forklaringen, hva de nå enn vil kalle den, ga de denne forklaringen med en gang? Startet de på den med en gang i avhørssituasjonen, eller gjorde de det ikke? Det er et definisjonsspørsmål hva man her mener med avhør. Hvis aktor der snakker om et formelt avhør, hvor det er snakk om å tale ord for annet, hva som blir sagt, så skjedde det fra klokka 15.00, men det foregikk også en seanse fra klokka 12.45 og til klokka 15.00, som jeg oppfattet som avhør. Ja. Fortell da hva de svarte når de ble spurt om hvor de skulle. Hvor jeg skulle, det husker jeg ikke nå. Nei, de sa da at de skulle til Wien. Kan de huske da de ble spurt om hva hensikten var med møte i Wien? Nei. At de skulle treffe en kvinne? Det husker jeg ikke. Det husker de ikke. Nei, det er nå i dokument 79, side 2. De ble da vist den syvende sansen og skulle forklare de tegnene som sto der. Kan de huske hva de svarte da de fikk se de tegnene? Nei, det husker jeg ikke. De sa at det var en forretning som het Klisa, en liten forretning inne i hotellkomplekset Hilton i Wien. De husker ikke det? Nei. Nei. Kan de huske at de ble vist et passbilde av Gennadij Titov? Ja. Kan de huske hva de svarte om de ble, da de ble spurt om de hadde sett han? Jeg svarte ja til det. De ble spurt når de hadde sett han? Ja. Hva svarte de på det? Det husker jeg ikke. De svarte i 76. Husker ikke det? Nei. Nei. Så ble de spurt om de kjente Lopatin. Kan de huske hva de svarte på det? Nei. Nei. Aktor, jeg vil si ja, at... Ja, var det jeg som spør? Ja, noen å svare på.